Norge er fullt av mennesker som Sigurd, som bruker tid og ressurser på å være frivillig. Staten har ulike støtteordninger for det frivillige arbeidet Sigurd gjør. Dessverre må Sigurd bruke en unødvendig stor del av denne tiden på tilskuddssøknader og rapportering. I dag har nemlig de fleste offentlige instanser sin egen søknadsportal som han må sette seg inn i. Som privatperson bruker Sigurd Altinn for sin økonomiske samhandling med det offentlige. Der har han tilgang på alle dokumenter han trenger, og informasjonen han sender inn er tilgjengelig for alle offentlige organer som trenger den. Med en tilsvarende løsning for frivillige organisasjoner holder det at Sigurd oppgir informasjon som regnskapstall til staten én gang. Vi kan fjerne frustrerende dobbeltarbeid og få mer tid til det som er viktig. Da kan Sigurd fokusere på det som teller mest. Frivillig aktivitet som kommer hele samfunnet til gode.